Det finnes flere måter å samarbeide i en wiki. Du kan enten gå inn på diverse sider som er opprettet og redigere hvis du ser at det er noe skrivefeil eller om du vil føye til noe informasjon. Men du kan også kommentere, ha en diskusjon. Nå går jeg tilbake igjen til sider som er opprettet. Og i menyen her så ser du ved siden av redigeringsknappen så har du sånn diskusjonsknapp i tillegg til historikken. Hvis jeg leser en artikkel og har lyst til å kommentere, så går jeg inn på diskusjonssnakkeboblene og legger til en ny post. Og da skriver jeg undervisningsopplegget ditt. Virker veldig bra. Men gjør noen endringer. Sånn. Og da kan jeg post den beskjeden. Og da ligger den bak siden. Sånn at neste mann som kommer til den siden der, finner opp den, så ser du at her ligger det en diskusjon. Du kan gå inn der, se på diskusjonen. Og så kan jeg kommentere. Jeg er enig eller uenig. Og sånn kan det fortsette. Sånn at det ligger bak siden i stedet for i selve teksten. Nå kan du rydde opp i forslag til endringer, eller legge på mer, og så videre. Så det er diskusjon. Ellers er det jo selvfølgelig også å samarbeide om en artikkel. Og da har jeg lyst til å vise historikk-knappen. Går tilbake igjen til siden min. Og her ser vi antall loggføringer på akkurat den siden der. Så kan jeg gå og se hva som har skjedd. Overraskende nok så er det jeg som har bidratt på alle endringene, men her kan hvem som helst som har medlemskap i denne wikien gå inn og redigere, og da vil det bli loggført. Så kan du alltid spore tilbake til hvem som har gjort hva, eller om det har skjedd et uheld, noen har skrevet over noe, og så videre, så går det an å tilbakestille også til en tidligere versjon. Hvis jeg velger, dette her er nest siste versjonen, hvis jeg velger den, og sammenligner med nåværende, så kan jeg se hva som har skjedd. Det som er rødt, det er slettet, eller ikke var tidligere, og det som er grønt, er lagt til. Så jeg går tilbake inn til historikken her, og tenker at jeg vil heller ha det sånn som det var på denne siden her, så kan jeg tilbakestille til denne versjonen. Så hvis det er noen som er uheldig å slette en god del tekst eller et eller annet, så går det an å finne frem tilbake igjen. Det er samarbeid i Wiki på to enkle måter. Redigering av sider og diskusjon.